Da er det klart for isubjektivet, film for ikke spesielt interesserte. Men først en innledning ved dosent Fjellbart Sveite fra Institutt for turkestansk film på Universitetet i Oslo. Regissøren Habla Habla Blahas lite omtalte film Sauejeteren er bygget på et sagn fra 1700-tallet, som forteller om den unge gutten Hem Blahem og hans kamp for rettferdig fordeling av ulla i hans hjembygd. Vi må huske på at på denne tiden var feudalismen på sitt høyeste i Turkestan, og med det hierarkiske patriarkatet på toppen var livet alt annet enn lett for en ung og ambisiøs sauejeter som drømte om en ny og bedre tilværelse som drosjesjåfør i Ulan Bator. Denne filmen, som for øvrig vant gullteppet på den internasjonale filmfestivalen i Omsk i år, har, på tross av sin enkle symbolikk, sin primitive cinematografi og sin relativt endimensjonale menneskeskildring, likevel en tvilsom dramaturgisk helhet. Den subtile dialogen og diskrete bruk av virkemidler bidrar også til inntrykket av den perfekte kjedsommelighet satt i system på en slik måte at den aldri ville blitt satt opp på noen kino og derfor har havnet her i TV, hvor vi får slike filmer temmelig billig likevel. Men nå altså Sauejeteren fra 1983. I subjektivet viste vi den turkestanske filmen Sauejeteren fra 1983. Vi beklager at teksteren falt ut under sending.